Mats Trøan Larsen er tilbake fra USA. Han er på Ånesøyen i dag og har nettopp vært med å slå Kyr Hamne 1-0. Mats, det ble ikke en full kamp, men det ble en kjenning med å være tilbake i hvert fall. Det ble det, ja. Det ble en liten beslutning. Hvordan oppleves det å være med igjen? Nei, det veldig kjekt å være tilbake, og forhåpentligvis skal vi være med og bidra. Det har du fulgt med fra, USA, så det kjekt å være her igjen. Vil du si litt om den fotballprosjektet du har vært med på over der? Ja, altså, vi spilte en sesong på høsten da, ganske intensivt med 2-3 kamper i uka over 2-3 måneders tid. Så har det egentlig vært ganske rolig etter det. Mye egentrening nå på vinteren og våren, og hadde spilt noen treningskamper nå gjennom april. Og så var det matchen i dag da. Du har ikke rukket noen treninger enda, det kom jo sent i uka som var. Fremover så blir det vel mer å se. Ja, det stiller jeg på fullt fra mandag, så planen er. Du så kampen stort sett fra sidelinja. Hva er det å si om det vi gjør i dag? Det er litt dårlig første omgang, men jeg synes andre omgang er ganske bra. Vi har full kontroll på dem andre omgang igjen, og tar dem ut. Altså, vi spiller bra defensivt, og vi har noen bra tendenser offensivt, så jeg synes andre omgang var positivt. De 10 minutterne du var ute på, hvordan skal vi beskrive dem? Det var kanskje ikke 10 minutter? Ja, hektisk. Mye frem og tilbake, så bare inn og prøve å dra i land igjen i en del serier. Det klarte vi. Det klarte vi. Takk.